Tusen takk for gratulasjonen. Vi fortsetter med det vi faktisk har holdt på med i 20 år, og vi gjør enda litt fremskritt, og det er vi naturligvis både stolte og glade for. Et område som vi har arbeidet litt med i det siste året, det er dette med likestilling. Der har vi sett nøyere på våre policies og gjort noen grep der. Vi fortsetter med det vi har gjort, og som dreier seg om faktisk å sette bærekraft, både sosialt og miljømessig, først. Vi har det som målsetning for denne banken, at den skal bidra gjennom sin bankvirksomhet. Vi håper at det skal virke positivt, og det er et begrep som er kommet stadig mer opp i den offentlige samtalen, og det er impact investment. Mm. Altså, man gjør investeringer ikke bare for å få økonomisk utbytte, men også for å gjøre en forskjell i samfunnet, og bidra til en positiv samfunnsutvikling. Og at en investering i Kulturabank, på eiersiden i Kulturabank, kan være et godt alternativ for de som ser etter det. Fordi det er bevisstgjørende. Fordi det bringer denne samtalen ut til stadig flere og stadig bredere kretser. Og det er det som virkelig har skjedd så positivt de senere årene, at vi har fått den samtalen ut i offentligheten og knyttet bærekraftsbegrepet til mange virksomheter, men også i veldig høy grad til finansvirksomhet og bankvirksomhet. Det bidrar dette arrangementet, og det fremtiden i våre hender og forbrukere og det gjør med Ethics Bank Guide i betydelig grad til. Så det er veldig positivt.